Jeg heter Erik Indegård, startet på nye dager i august, så har jeg bare vært her noen måneder nå. Før jeg begynte som lærling, så gikk jeg TIP første året på videregående, og industriteknologi på andre året. Jeg har jo faglig leder, og så en fadder da, som konstant følger meg opp og følger med på det jeg gjør. Og så har vi endelig sånne periodiske møter med OTEC, altså opplæringskontoret, som går gjennom delmål og sånne læremål da. Jeg heter Harald Pedersen og er faglig leder for mekaniske lærlingene på Nidar. Dessverre så blir jeg utrolig mye mer skoleplasser enn lærlingeplasser. Så det medfører at det blir mange som ikke får lærlingeplasser. Så når du først består fagprøven, så har du stor mulighet til å få deg fast jobb. På Nidar så er det en matindustri, så her stiller vi med alt utstyr og kleier og det lærlingene trenger. Det viktigste for oss er det med fravær og det å møte opp da. Og så være flink til å jobbe sammen med folk og ja. Utfordringene man møter som industrimekaniker inkluderer jo å finne mye nye løsninger, så man må være litt kreativ. Det bør være litt hendig, ja. Og ha litt praktisk sans, så det er jo fordel å være litt kreativ og litt nøye når du jobber. Jeg vil anbefale jobben til dem som liker å holde på med ting praktisk, og arbeidsdagene er variert og gjør veldig mye forskjellig. Alt fra maskinering og materialbearbeiding og til reparasjoner i produksjonsanleggene. Jeg trives noe godt der, og veldig godt arbeidsmiljø og folk. Jeg er som regel blid og pratsom og grei. Jeg startet med at jeg sendte en søknad til Nidar, og så ble jeg innkalt på intervju. Og så et par uker senere da, så fikk jeg tilbud om jobb og takket ja. Og angrer noe ut på det. Jeg trives godt her. Det startet med 2 år på skole. Og så er det 2 år som lærling som du avslutter med en fagprøve. Og består du den, så har du fagbrev og en fullverdig utdanning. Og da kunne jeg få jobb egentlig i alt mulig forskjellige bedrifter. Alt fra offshore til industri og egentlig alle bedrifter som driver og produserer nå egentlig.